Leksjon 1. Ferske produkter. Det er en del i matbutikken. Hva? Det for frukt og grønnsaker. De holder dem friske lenger. Vek elsker hvordan det viser alt. Det gjør shopping hyggeligere. Handler du der ofte? Jeg prøver å gå hver uke. Samme her. Ferske råvarer avgjørende. Avtalt. Det er sunnere for oss. Leksjon 2. Ta toget. Kan jeg ta et tog på vei til flyplassen her? Hva, det kan du. Det rett på den stasjonen. Stor. Hvor ofte løper de? Det kommer hvert 30. minutt. Perfekt. Når er den neste? La oss ses i timeplanen. Jeg håper jeg ikke savner det. Du Takk klarer for det. hjelpen. Bare FLG-skiltene. Leksjon 3. Internasjonale smaker. Jeg er enig. De har et bredt utvalg. Hva, det utroligste. Hvilke internasjonale ingredienser fanget deg? Vek la merke til noen krydder fra India. De er gode for smaken. Vek tror vek skalper ved det til karrieren minimum. Det høres deilig ut. Noen andre planer? Kanskje noen italienske urter også. Perfekt valg. Italiensk mat er alltid en hit. Leksjon 4. Bekymringer om personvern. Vel, jeg antar at personvern kan være en bekymring. Hva, det vanskelig ha alt tilkoblet. Nøyaktig. Hva synes du vi bør gjøre? Vek tror vi må være forsiktige med dataene våre. Det er sant. Vi bør bruke sterke passord. Og kanskje ikke dele for mye på nett. God idé. Mindre deling betyr mer privatliv. Vek filmermek bedre med detaljerte. La oss fortsette å diskutere dette oftere. Leksjon 5. Delte opplevelser. Hva med din? Bra var det også. Vek likte det. Jeg er glad for at vi begge klarte det. Hva, det var en morsom opplevelse. Hva var favorittdelen din? Vek elsket musikken. Det var livlig. Musikken satte virkelig stemningen. Absolutt. Danset du? Det gjorde jeg. Det var vanskelig å motstå. Leksjon 6. Nettverksmuligheter. Dette er andre gang jeg deltar på denne konferansen, og det er en flott mulighet til å møte nye mennesker. Hva, nettverk kan være så verdifullt, spesielt innen VRT-felt. Legeforbindelser kan åpne mange dører. Nøyaktig. Jeg ser alltid frem til å utveksle ideer og lære av andres erfaringer. Hva? Det fascinerende hvordan ulike perspektiver kan inspirere til nye tilnærminger til arbeidet VRT. Absolutt. I tillegg er det en sjanse til å bygge varige relasjoner som kan være til nytte for oss i fremtiden. Definitivt. Vek tror det viktig følge opp menneskene vi møter her. Jeg er enig. En enkel melding kan holde forbindelsen i live og vise at vi verdsetter deres innsikt. Hva? La oss legge en plan for å utveksle kontaktinformasjon med interessante mennesker vi møter. Flott idé. Jeg er spent på å se hvordan disse forbindelsene kan føre til samarbeid på langs. Leksjon 7. Stiklage. Unnskyld meg, det kommer mye støy fra rommet ved siden av oss.
Det er ganske distraherende. Hva vekker det oksi? Det vanskelig fokusere med alt det oppstitret som foregår. Nøyaktig. Jeg lurer på om vi skal si noe til ledelsen om det. Det kan være en god idé. Det viktig ha et fredelig mild, spesielt nere vi piver slappe av eller jobbe. Høyre. Jeg håper de kan ta tak i steien slik at vi kan nyte oppholdet. Hva? Det viktig kommunisere vare bekymringer for sikre en komfortabel opplevelse. Jeg synes det er verdt å ta opp. Vi fortjener å ha en rolig plass. Absolutt. La oss henvende oss til resepsjonen og se om det kan hjelpe med løse dette problemet. God plan. Jeg foretrekker å nyte tiden vår her uten avbrudd. Leksjon 6. Utforsk frihet. Frihet til å utforske i ditt eget tempo er en av de beste delene av å reise. Absolutt. Det lar deg fordype deg inn i opplevelser uten fylle deg forhastet. Ja. Jeg elsker å kunne vandre og oppdage skjulte perler som kanskje ikke står i guidebøkene. Nøyaktig. Ta deg tid kan føre til noen av de mest minneverdige eventyrene. Og det gir deg sjansen til å samhandle med lokalbefolkningen og lære om kulturen deres. Hva? Disse spontane øyeblikkene blir ofte til de beste historiene dele. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det handler om å omfavne reisen og nyte hvert øyeblikk. Absolutt. La oss inngå en pakt for prioritere letting PVE neste tur. Det høres fantastisk ut. Her er fremtidige eventyr fylt med frihet og oppdagelser. Leksjon 9. Juletradisjoner. Hver jul legger de igjen melk og småkaker til julenissen, som er en så herlig tradisjon. Hva? Det en magisk måte involvere barn i ferianden og holde spenning i live. Nøyaktig. Og forventningen til julenissens ankomst gjør julemorgenen enda mer spesiell. Det det virkelig. Vek husker vek vaknettidlig, ivrig etterse om nissen hadde likt godbitene. Høyre. Og gleden ved å åpne gaver øker spenningen ved festlighetene. Hva? Det en perfekt blanding av tradisjon og spenning som skaper varige minner for familier. Og det lærer barna gleden ved å gi, når de deltar i forberedelsene til julenissens besøk. Absolutt. Disse øyeblikkene blir historier som familier deler i generasjoner. Det er fantastisk hvordan slike enkle tradisjoner kan inneholde så mye mening og varme. Leksjon 10. Stilig tilbehør. Jeg elsker hvordan et stilig belte kan fullføre antrekkene mine. Det er utrolig hvordan et lite tilbehør kan heve et helt utseende. Absolutt. Et godt belte gir ikke bare stil, men definerer også silhuetten din, slik at du ser polert ut. Nøyaktig. Det kan forvandle et enkelt antrekk til noe elegant og sammensatt. Og den også allsidig, du kan kle den opp eller ned avhengig av anledningen. Høyre. Et velvalgt belte kan få selv de mest grunnleggende klærne til å føles spesielle. Hva? Det handler om finne den rette balansen mellom funksjonalitet og stil. Og belter kommer i så mange stiler og farger, og tilbyr uendelige muligheter for personlig uttrykk. Definitivt. Det en morsom måte vise frem din personlighet og motivløse.
I tillegg selvtilliten du får av å ha på deg noe som får deg til å føle deg uvurderlig. Leksjon 11. Naturlige oppskrifter. Ja, jeg har faktisk eksperimentert med noen naturlige oppskrifter i det siste, og det har vært en så givende opplevelse. Det høres spennende ut. Hva slags oppskrifter har du prøvd ut? Jeg har fokusert på naturlige hudpleie- og rengjøringsprodukter, ved å bruke ingredienser som kokosolje og eteriske oljer. Det fantastisk. Det meyvire tilfredsstillende nå som både effektivt og fritt for sterke kemikalier. Nøyaktig. Jeg elsker å vite nøyaktig hva som ligger i produktene jeg bruker, og det føles flott å være miljøvennlig. Absolutt. I tillegg det et morsomt kreativt utsalgsdestet som kombinerer ingredienser for se hva som fungerer best. Ja. Jeg laget til og med en naturlig ansiktsmaske her om dagen, og den fikk huden til å føle seg forringet. Wow, det imponerende. Jeg har alltid hatt lyst til prøve mine egne hudpleieprodukter, men aldri visst hvor jeg skulle begynne. Det enklere enn du tror. Det så mange ressurser på nettet som veileder deg gjennom prosessen steg for steg. Leksjon 12. Spennende spill. Det holder ting spennende når alle får en sjanse til å spille favorittspillene sine under spillkveldene våre. Hva det som gjør det så hyggelig. Det morsomt se alles forskjellige smaker og preferanser komme sammen. Nøyaktig. Vi roterer ofte spill slik at alle har mulighet til å vise frem sine favoritter. Og det gir variasjon, og forhindrer at nettene blir forutsigbare eller kjedelige. Høyre. I tillegg oppmuntrer det til livlige diskusjoner om strategier og erfaringer knyttet til hvert spill. Definitivt. Disse samtalene fører ofte til morsomme historier og felles latter, noe som forsterker den generelle atmosfæren. Ja. Det handler ikke bare om spillene, det handler om forbindelsene vi bygger gjennom felles opplevelser. Absolutt. Det det som gjør spillkvelder så spesielle blandingen av konkurranse og kameratskap. Jeg gleder meg til neste spillekveld. Det alltid et høydepunkt i uken for meg. Leksjon 13. Hold deg motivert. Hvordan holder du deg motivert i hverdagen? Noen ganger synes jeg det utfordrende å opprettholde drivkraften min. Jeg setter meg mål og sporer framgangen minimum, noe som bidrar til å holde meg fokusert og ansvarlig. Det en flott tilnærming. Å ha spesifikke mål gir deg noe å strebe etter hver dag. Nøyaktig. Jeg liker også dele opp målene mine i mindre, håndterbare oppgaver for unge fylle meg overveldet. Det smart. Det må føles givende å krysse av for de mindre oppgavene mens du går. Hva? Hver fullført oppgave kjær selvtilliten minimum, og motiverer meg til fortsette presse meg fremover. Jeg burde prøve den strategien. Det virker som en praktisk måte å opprettholde momentum og entusiasme. Absolutt. I tillegg gjør det flere seere underveis reisen mye morsommere. Jeg enig. Det de små prestasjonene som holder oss i gang, spesielt i tøffe tider. Leksjon 14. Møte i Green Valley. La oss møtes ved inngangen til Green Valley klokken 8. Fungerer det for deg? Det høres perfekt ut. Jeg elsker starte dagen tidlig, spesielt når jeg utforsker naturen. Nøyaktig. Morgenlyset vakkert,
og det er den beste tiden å nyte den friske luften. Va? I tillegg det vanligvis roligere om morgenen, nå som gir en mer fredelig opplevelse. Høyere. Jeg ser frem til fotturen vår og sjansen til å ta igjen mens jeg nyter naturen. Absolutt. Det en fin måteslappe av og glede opp, omgitt av naturens skønnhet. Og vi kan ta med snacks for en liten piknik etterpå, noe som gjør det enda morsommere. Det en fantastisk id. Vek skal pakke litt frukt og smørbrød. Perfekt. Jeg kan ikke vente på eventyret vårt, det kommer til å bli en fantastisk dag. Leksjon 15, markedsandelsmuligheter. De ser ut til å slite og har mistet markedsandeler nylig. Det er et perfekt tidspunkt for oss å utnytte denne situasjonen. Va, det virkelig. Nere konkurrentene vakler, apnerdettirer for andre til inn og fillegapet. Nøyaktig. Vi må sikre at vår markedsføringsstrategi fremhever våre styrker og appellerer til deres tidligere kunder. Absolutt. Det viktig formidle hvordan vi kan møte deres behov bedre enn konkurrentene har. Høyere. Dette kan være vår sjanse til å etablere en sterkere tilstedeværelse i markedet og tiltrekke nye kunder. Va, og vi ber og si vurdere hvordan vi kan beholde disse nye kundene nere vi tiltrekker dem. Det er et flott poeng. Å bygge lojalitet vil være nøkkelen til å sikre vår langsiktige suksess. Definitivt. Vi kan implementere strategier som holder kundene engasjerte og fornøyde med varetilbud. Jeg er spent på den potensielle veksten denne situasjonen gir oss. Leksjon 16, Borgs innvirkning på tennis. Borgs karriere var en katalysator for svenske tennisspillere, og inspirerte mange som fulgte i hans fotspor. Va, han satte virkelig standarden for dyktighet og besluttsomhet, og gjorde tennis til en populær sport i Sverige. Nøyaktig. De som så opp til ham anså ham som en helt, og hans innflytelse merkes fortsatt i dag. Det imponerende hvordan en idrettsutøver kan påvirke en hel generasjon og forme fremtiden til en idrett. Høyere. Hans engasjement og suksess motiverte mange unge spillere til å forfølge drømmene sine innen tennis. Absolutt. Og hans unike spillestil ga spenning til sporten, og tiltrakk seg flere fans. Ja, han brakte et nivå av karisma og ferdigheter som hevet profilen til tennis globalt. Definitivt. Dette en påminnelse om hvordan sport kan forene mennesker og inspirere fremtidige talenter. Jeg tror arven hans vil fortsette å inspirere ambisiøse idrettsutøvere i mange år fremover. Leksjon 17, Tips for reise. Et godt tips er å unngå koffein og alkohol på flyet. Det kan virkelig gjøre en forskjell i hvordan du føler deg under lange flyturer. Va, veg helt enig. Holde seg hydrert med vann så mye bedre for kroppen din mens du reiser. Nøyaktig. Koffein kan føre til dehydrering, og alkohol kan forstyrre søvnmønsteret ditt, slik at du føler deg enda mer sliten. Hire. Det viktig komme frem til destinasjonen din med en følelse uthvilt og klar til utforske, ikke groggy og treg. Ja. Jeg har lært at små endringer i reisevanene mine kan forbedre min generelle opplevelse betydelig. Absolutt. I tillegg kan det hjelpe spise litt snacks og holde seg aktiv under flyturen. Avtalt.
Enkle strekk eller å gå rundt i hytta kan holde blodet flytende og energien oppe. Definitivt. Vek skal ha det I bakodet for minimum neste tur. Det handler om komme frem og fylle seg best mulig. Ja. La oss dele flere tips mens vi reiser. Det hjelper oss begge å få mest mulig ut av reisene våre. Leksjon 18. Everglades ekosystem. Everglades er fascinerende våtmarker hvor høyt gress og trær vokser, og skaper et unikt økosystem. Hva og det utrolig mangfoldig relevant I det området, som støtter et rikt utvalg av planter og dyr. Nøyaktig. En del av disse sumpene har imidlertid blitt drenert for utvikling, noe som utgjør en betydelig trussel mot økosystemet. Absolutt. Det hertez agendese hordan menneskelig aktivitet kan forstyrre et så viktig mild. Høyre. Bevaringsarbeid er avgjørende for å beskytte det som gjenstår og gjenopprette den naturlige balansen. Hva og utdanne folk om viktigheten av Everglades kan inspirere til handling og sitte for bevaring. Definitivt. Jo mer vi forstår, jo mer kan vi gå inn for bærekraftig praksis. Og det viktig for fremtidige generasjoner oppleve skjønnheten og det biologiske mangfoldet I Everglades. Jeg er enig. La oss planlegge et besøk for å se dens skjønnhet og lære mer om dens betydning. Leksjon 19. Perfekt virglede. Ja, det er herlig. Jeg liker denne typen vær, ikke for varmt eller kaldt, bare perfekt for utendørsaktiviteter. Absolutt. De milde temperaturene GJR'den ideal for piknik, götürer eller bare slappe av ute med en god bok. Nøyaktig. Det er den typen vær som inviterer deg til å tilbringe mer tid I naturen og sette pris på skjønnheten rundt deg. Hva? Og veg elsker hordan det oppmuntrer folk til samles utendørs, enten det for sport eller sosiale arrangementer. Høyre. Det skaper en så levende atmosfære når alle ute og nyter dagen. Definitivt. I tillegg kan frisk luft virke humret og energivettig. Sikkert. Jeg føler meg mer levende og knyttet til verden og været helt riktig. Hva? Det en påminnelse om omfavne det perfekte øyeblikkene og få mest mulig ut av dem. Jeg kunne ikke vært mer enig. Her det å nyte hver nydelige dag som kommer vår vei. Leksjon 20. Regn og fotografering. Jeg hørte at Shane ville ta bilder av blomstene, men dessverre ble kameraet hennes vått av regnet. For en bømme. Hva det en skuffelse. Skjønnheten til blomster alltid en fantastisk spesielt etter regn. Nøyaktig. Fargene kan være så levende, og dråpene gir bildene et magisk preg. Hva? Det senede at vi ikke samarbeidet, men forhåpentligvis får hun en ny seanse snart. Høyre. Naturen har en måte å overraske oss på, og noen ganger skjer de beste bildene uventet. Absolutt. I tillegg kan regnværsdager også skape unike lysforhold som forbedrer fotograferingen. Ja. Det minner oss om at enhver situasjon kan ha sin egen skjønnhet, selv om den ikke går som planlagt. Nøyaktig. Veg sikker på at Jane vil få et øyeblikk til sikkene med sine fotografiske ferdigheter. Ja. La oss håpe på bedre vær neste gang, slik at hun kan fange de vakre øyeblikkene. Leksjon 21. Memories of Beaches.
Du vet, det er ikke det faktum at jeg pleide å få mange modne, smakfulle ferskene jeg husker best. Det er tiden jeg pleide å tilbringe med familien min i ferskensesongen som virkelig skiller seg ut. Det hires fantastiskut. Disse yeblikkene ha vrtfelt medlatter og gilede, og skapt minner som varer livet ut. Nøyaktig. Vi brukte timer på å plukke fersken sammen, nyte solen og den søte duften av frukthagen. Det utrolig hvordan slike enkle aktiviteter kan knytte deg på forbindelser og etterlate et varig inntrykk. Ja, og smaken av disse ferskenene, frisk fra treet, var alltid en herlig belønning for vårt harde arbeid. Vek kan tenke meg. Det blandingen av hardt arbeid og glede som gjør disse minnene seg spesielle. Absolutt. Selv nå, når jeg smaker en fersken, blir jeg minnet om de solfylte dagene og kjærligheten vi delte. Det vakkert hvordan mat og familie filettes sammen, og skaper opplevelser som gir næring til både kropp og sjel. Ja. Disse øyeblikkene lærte meg verdien av samhold og gleden i felles opplevelser. Leksjon 22, reiseforslag. Så hva foreslår du da? Bør jeg tilbringe mer tid i færre land under mine reiser for å virkelig suge inn kulturen? Hva det hires ut som en flott plan. Tilbringe mer tid på fire steder det dykke dypere inn i den lokale kulturen og få kontakt med mennesker. Nøyaktig. Å skynde seg gjennom flere land betyr ofte å gå glipp av de rike opplevelsene som følger med å virkelig forstå et sted. Hire. Ved fordyp deg i en kultur kan du oppdage kulturperler som du ikke finner i en turistguide. Og du kan bygge genuine relasjoner med lokalbefolkningen, noe som ofte fører til uforglemmelige opplevelser. Absolutt. Disse forbindelsene kan gi innsikt og historier som beriker reiseopplevelsen overmal. I tillegg gir det deg sjansen til å lære språk og skikkene, noe som gjør reisen din enda mer meningsfull. Hva? Forsta lokale tradisjoner kan ikke din forståelse for stedet og dets folk. Jeg er overbevist. Jeg tror jeg vil fokusere på færre land og virkelig omfavne reisen. Leksjon 23, tvil blant jurymedlemmer. Det er interessant hvordan noen var i stand til å insinuere noen tvil blant jurymedlemmene under rettssaken. Hva den strategien kan være ganske kraftig for å påvirke utfallet av en sak. Det fascinerende hvordan noen plantet tvil kan påvirke meninger. Nøyaktig. Forsvarsadvokatene må ha vært svært dyktige til å skape den grad av usikkerhet. Absolutt. Det en påminnelse om hvordan den juridiske prosessen ofte avhenger av persepsjon i stedet for bare fakta. Og det reiser spørsmål om rettssystemets integritet når tvil så lett kan introduseres. Faktisk. Den fremhever viktigheten av grundige undersøkelser og presentere klare bevis. Høyre. Jurymedlemmer må føle seg trygge på sine avgjørelser, og enhver tvil kan føre til uventede dommer. Hva og det avgjørende for begge sider presentere sakene sine overbevisende for unge tvedighet. Det en kompleks dans av overtalelse og sannhet, hvor innsatsen utrolig høy. Leksjon 24, lojalister og deres lojalitet. Disse menneskene ble kalt lojalister fordi de var lojale mot kongen under de tumultariske tidene i historien. Hva det fascinerende hvordan lojalitet kan forme identiteter og allianser, spesielt i perioder med konflikt.
Nøyaktig. Deres engasjement for kronen satte dem ofte i strid med andre som søkte uavhengighet. Det en kompleks dinamik, der lojalitet kan fire tilbadere og konflikt, avhengig av ens perspektiv. Høyre. Mange lojalister møtte utfordringer og vanskeligheter på grunn av deres troskap, som ofte blir oversett i historien. Absolut. Det viktig huske at historien feillet med ulike synspunkter og opplevelser. Ja, å forstå årsakene bak deres lojalitet kan gi verdifull innsikt i fortiden. Definitivt. Det en påminnelse om hvordan personlig tro og verdier påvirker beslutninger i kritiske øyeblikk. Historiene til lojalister gir dybde til vår forståelse av kompleksiteten av lojalitet og patriotisme. Leksjon 25, samtaler og langsiktige fordeler. Jeg har tenkt på hvordan samtaler kan være mer fordelaktige i det lange løp sammenlignet med andre former for kommunikasjon. Hva engasjerer seg i meningsfulle samtaler gir dypere forbindelser og forståelse mellom mennesker. Nøyaktig. Disse interaksjonene fører ofte til delt innsikt og ideer som kan berike livene våre. Og det fremmer tillit og samarbeid, som avgjørende for å bygge sterke relasjoner. Høyre. Det gjennom samtaler vi navigerer i forskjeller og finner felles grunnlag. Absolutt. Det en ferdighet som kan påvirke både personlige og profesjonelle forhold betydelig. Jeg enig. Til slutt, bør vi utveksle ideer oftere for å forbedre vår forståelse av hverandre? Hva det ville være en fantastisk tilnærming. Regelmessige utvekslinger kan være innsikt og sterk bandet være. Jeg gleder meg. Samtaler en vei til vekst og forbindelse som vi ikke bør ta for gitt. Leksjon 26. Eiere og spillerbevegelse. Har du hørt om hvordan tidligere eiere jobbet eller samarbeidet for å begrense bevegelsen til spillere i profesjonelle idrettsklubber? Hva det et urovekkende aspekt av sportsindustrien som ofte går ubemerket av fansen. Nøyaktig. Slik praksis kan ha stor innvirkning på spillernes karrierer og deres evne til å finne muligheter. Og det reiser etiske spørsmål om rettferdighet og behandling av idrettsutøvere som varer. Høyre. Spillere fortjener friheten til å fortsette karrieren uten urettferdige restriksjoner pålagt av eiere. Absolutt. Det viktig for idrettsorganisasjoner prioritere idrettsutøvernes velvære og rettigheter. Ja, og åpenhet i disse handelene avgjørende for å sikre rettferdige konkurransevilkår for alle involverte. Definitivt. Fans setter ofte pris på når spillere har bidratt til ta valg om karrieren. Og det en påminnelse om at idrettens integritet avhengig av rettferdig behandling og rettferdig praksis. Leksjon 27. Skatter og styring. Det interessant hvordan kolonistene ble styrt, men fortsatt måtte betale skatt til den engelske kongen, noe som skapte et komplekst forhold. Hva skattene ble brukt til betale for engelske interesser, noe som ofte gjorde at kolonistene følte seg utnyttet. Nøyaktig. Det et klassisk eksempel på hvordan styresett noen ganger kan overse behovene til folket. Og det reiser viktige spørsmål om representasjon og rettighetene til det som beskattes. Høyre.
Kolonistene følte at de fortjente en stemme i hvordan skattene deres ble brukt, noe som satte fart på deres ønske om uavhengighet. Absolut. Det et sentralt øyeblikk i historien som fremhever viktigheten av rettferdighetsstyring. Ja, og kampen for representasjon ble en drivkraft bak revolusjonære følelser. Faktisk. Det en påminnelse om hvordan økonomisk politikk kan påvirke sosiale og politiske bevegelser. Og det får en til å sette pris på verdien av å ha medbestemmelse i styringen som påvirker livene deres. Leksjon 28. REDD og organisering. Absolutt. Ikke glem å rydde opp og organisere plassen din også. Det kan utgjøre en stor forskjell i ditt generelle velvære. Hva et ryddig medfører ofte til et klarere sinn og forbedret produktivitet. Nøyaktig. Når alt har sin plass, reduserer det stress og lar deg fokusere bedre på oppgavene dine. Og det utrolig mye lettere du fyller deg ned du slipper ting som ikke lenger tjener deg. Høyere. Å rydde opp kan virke utrensende og avslører ofte ting du ikke engang husker at du hadde. Hva? Det som en ny start, og skaper rom for nye muligheter og opplevelser. Absolutt. I tillegg kan organisering av rommet ditt inspirere til kreativitet og motivasjon i hverdagen. Definitivt. Det en positiv syklus der et rent rom fører til en klarere tankegang. Og det oppmuntrer til vaner som fremmer et velordnet liv, både fysisk og mentalt. Leksjon 29. Lønnsforskning for jobbsøkere. Har du noen gang tenkt på å se på gjennomsnittslønnen for stillinger som ligner på den du søker på? Hva det et smart trekk. Vite gjennomsnittslønnen hjelper deg med forhandle frem bedre tilbud. Nøyaktig. Du vil ikke undervurdere deg selv, men du vil heller ikke sikte for høyt. Hire. Finne en balanse avgjørende for å sikre at du blir kompensert rettferdig for ferdighetene dine. Å forstå markedet kan gi deg selvtillit under diskusjoner med potensielle arbeidsgivere. Absolutt. Det gjenspeiler også din profesjonalitet og beredskap, som arbeidsgivere setter pris på. I tillegg kan lønnsundersøkelser hjelpe deg med å avgjøre om et jobbtilbud stemmer overens med dine økonomiske mål. Hva og det kan veilede beslutningsprosessen din, spesielt hvis du har konkurrerende tilbud. Til syvende og sist er det mer sannsynlig at informerte kandidater får stillinger som samsvarer med deres forventninger. Leksjon 30. Kring for-enker. Har du lagt merke til hvordan noen enker i samfunnet vårt sliter med transport? Hva det herteskajrende. Mange av dem klarer ikke bil, noe som gjør det utfordrende for dem komme seg rundt. Nøyaktig. Faren min har tatt på seg å hjelpe ved å kjøre dem til avtaler og æren. Det utrolig snill av ham. Den viser hvordan CM-vennlige skildringer kan gjøre en betydelig forskjell i noens liv. Absolutt. Mange av disse kvinnene føler seg isolert, og det å ha noen å stole på kan bidra til å lindre den ensomheten. Hva det handler ikke bare om transport, det handler om menneskap og sitte også. Og det er en påminnelse om viktigheten av fellesskap og å passe på hverandre. Definitivt. Enkle bevegelser kan ha en dårlig partisi innvirkning på det som gjør gjennom tøffe tider. Det inspirerer meg til å tenke på hvordan jeg kan bidra til å hjelpe andre i lignende situasjoner.
Leksyon 31, balansert treningsrutine. Har du vurdert hvor viktig det er å balansere kondisjonstrening og styrketrening i treningsrutinen? Va, det er viktig. Begge aspekter bidrar til generell helse og velvære på ulike måter. Nøyaktig. Cardio bidrar til å forbedre kardiovaskulær helse, mens styrketrening bygger muskler og øker stoffskiftet. Og inkludere begge kan forhindre monotoni i treningen, og holde ting friskt og spennende. Høyre. Den lar deg også målrette mot ulike treningsmål, enten det er vekttap eller muskeløkning. I tillegg kan en god avrundet rutine forbedre din fysiske helse i daglige aktiviteter. Absolutt. Det handler om å finne det som fungerer best for deg, opprettholde konsistens. Va, og lytte til kroppen din er avgjørende for å utvikle en rutine som passer dine behov. Til syvende og sist fører en balansert tilnærming til bedre resultater og en sunnere livsstil. Leksyon 32, bibliotekassistanse for synshemmede. Har du hørt om kvinnen som sliter med å se godt og trenger hjelp til å få tilgang til bøker? Va, det er inspirerende hvordan folk i samfunnet vet kommer sammen for å hjelpe henne. Nøyaktig. Faren min hjelper henne ved å ta bånd med bøker fra biblioteket, så hun kan høre på dem. Det er en gjennomtenkt gest. Det illustrerer kraften i vennlighet og sitte for å overvinne utfordringer. Absolutt. Tilgang til litteratur er så viktig, og teknologien har gjort det lettere for alle å ha glede av bøker. Va, og det er avgjørende sikre at de med synshemming har de samme mulighetene til å oppleve historier. Høyre. Det handler om inkludering og å finne måter å tilpasse ressursene etter alles behov. Definitivt. Og det fungerer som en påminnelse om hvordan vi alle kan bidra til å gjøre verden mer tilgjengelig. Godt sagt. Å støtte hverandre beriker samfunnet vårt og fremmer empati og forståelse. Leksyon 33, anstrengelsesglede. Har du noen gang opplevd den renne gleden som kommer fra både fysisk og mental anstrengelse? Det er virkelig noe vakkert når du flytter grensene dine og oppdager hva du er i stand til. Va, absolutt. Den følelsen av prestasjon etter en hard treningsøkt eller et utfordrende prosjekt kan være utrolig tilfredsstillende. Det er som en belønning for alt det harde arbeidet du legger ned. Nøyaktig. Det er interessant hvordan den innsatsen ikke bare styrker kroppene våre, men også skjerper sinnet vårt. Når du engasjerer deg i noe utfordrende, vokser du på så mange måter. Definitivt. Og jeg tror det er en dårlig oppfattelse respekt for de universelle etiske prinsippene som styrer våre handlinger. Anstrengelse er ofte knyttet til verdier som dedikasjon og utholdenhet. Godt sagt. Når vi respekterer disse prinsippene, skaper vi en positiv syklus av motivasjon og inspirasjon, ikke bare for oss selv, men også for andre. Va, og det viser at hardt arbeid kan føre til meningsfulle prestasjoner, fremme en følelse av fellesskap og felles formål. Absolutt. Det er utrolig hvordan gleden fra innsatsen kan spre seg, oppmuntre andre til å strebe etter sitt beste også. Nøyaktig. Enten det er i sport, akademiske eller personlige prosjekter, kan gleden være smittsom og skape et miljø der alle trives. Det er en kraftig påminnelse om at vår innsats, uansett hvor liten den er, bidrar til noe som er større enn oss selv.
Leksiyon 34, Undervisning i Talei Boston. Hørte du om den nye jobbmuligheten som åpnet seg i Boston? Det er fascinerende hvordan Alexander fant en posisjon som undervisningstale der. Hva det gjør det vekk? Det er interessant hvordan noen ganger muligheter oppstår langt hjemmefra, men det kan føre til utrolige opplevelser. Nøyaktig. Selv om han fant suksess i Boston, ser det ut til at han fortsatt har en sterk tilknytning til røttene sine, og returnerer ofte til Brantford. Det er et viktig aspekt, det ikke? Balansere nye muligheter samtidig som du opprettholder bene til hvor du kom fra kan være ganske berikende. Absolutt. Det reflekterer en forpliktelse til både personlig vekst og fellesskap. Å undervise i tale er en meningsfull måte å dele kunnskap og styrke andre. Hva og være i en poserende by som Boston med ham et vel av opplevelser og ulike perspektiver. Høyre. Det er en smeltedigel av ideer, som bare kan forbedre undervisningen hans og utvide horisonten. I tillegg med det returnerer til Brantford birinci enfilelse av nostalgi og en påminnelse om reisen hans. Det er som bire et steik hem uansett hvor du går. Nøyaktig. Disse erfaringene former oss, og dele dem med andre kan inspirere og motivere. Leksiyon 35, Bærekraftig og moro. Har du lagt merke til hvordan bærekraft faktisk kan være både morsomt og givende? Det er forfriskende å se flere mennesker omfavne denne ideen i hverdagen. Absolutt. Det er flott liv til gamle gjenstander gjennom kreative eller resirkuleringsprosjekter. Det gjør at bærekraft blir spennende. Ja, og når du driver med aktiviteter som hagearbeid eller matlaging med lokale råvarer, blir en gledelig opplevelse. Nøyaktig. Ikke bare bidrar du til mildet, men du nyter også i prosessen, som det som gjør den givende. Det er som å finne den perfekte balansen mellom ansvar og nytelse. Å delta i miljøvennlige praksiser kan også bringe mennesker sammen. Definitivt. Fellesskapssammenhenger fokusert på bærekraft fremmer ofte forbindelser og inspirerer andre til bilimet. Og de delte opplevelsene kan skape varige minner samtidig som de fremmer en større sak. Hva? Det er en minne av institusjon der du kan fylle deg bra med valgene dine og ha det GEP sammensatt. Nøyaktig. Ved å gjøre bærekraftighet morsomt, kan vi oppmuntre flere mennesker til å ta denne praksisen inn i livet. Leksiyon 36, Nettverksstrategier. Nevnte de noen spesifikke nettverksstrategier under workshopen? Jeg er nysgjerrig på hvilke metoder som er effektive i disse dager. Hva det diskuterte viktigheten av bruk sosiale medier som et kraftig verktøy for nettverksbygging. Det er utrolig hårdkoblet vi kan være med bare noen få klikk. Absolutt. Plattformer som LinkedIn lar oss nå ut til fagfolk på tvers av ulike bransjer og bygge meningsfulle forbindelser. Nøyaktig. Det handler om å presentere deg selv autentisk og engasjere seg med andre på en ekte måte. Å delta i nettfora eller grupper relatert til dine interesser kan også åpne dører til nye muligheter. Hva disse plattformene skaper rom for samarbeid og deling av kunnskap, noe som kan være uvurderlig. Det er fascinerende hvordan digitalt nettverk har transformert tradisjonelle metoder, noe som gjør det lettere å få kontakt med likesinnede. Definitivt.
Och selv om nettverksbygging på nettet avgörande, har det fortsatt betydelig verdi delta på arrangementer personlig for bygge sterke relasjoner. Høyre. Kombinasjonen av begge strategiene kan skape en godt avrundet nettverkstilnærming som maksimerer rekkevidden din. Leksyon 37. Reise landet rundt. Når du reiser rundt i landet, har du funnet ut at offentlig transport er det beste alternativet? Det kan virkelig forbedre opplevelsen. Veg helt enig. Ved bruk offentlig transport kan du se severdighetene på en mer autentisk måte samtidig som du får kontakt med lokalbefolkningen. Nøyaktig. Det er en fin måte å fordype seg i kulturen og få en følelse av hverdagen på forskjellige steder. I tillegg fører det ofte til uventede eventer og minneverdige møter som du ikke ville hatt hvis du karte overalt. Absolutt. Å leie en guide kan også gi verdifull innsikt i historien og betydningen av stedene du besøker. Hva ha en kunnskapsrik guide kan forvandle din forståelse av et sted, og gjøre opplevelsen rikere og mer meningsfull. Høyre. Det handler om å utforske med et åpent sinn og en følelse av nysgjerrighet. Nøyaktig. Hver reise bilir en unik historie, feylet med oppdagelser og opplevelser som former perspektivet ditt. Og disse historiene er det som gjør reiser virkelig givende, og skaper forbindelser som varer hele livet. Leksyon 38. Spare drikke varer. Har du noen gang tenkt på hvordan du kan spare penger på drikke mens du fortsatt nyter drinkene dine? Absolutt. En av de enkleste måtene drikke vann i stedet for sukkerholdig brus eller juice. Det sannere og budsjettvennlig. Nøyaktig. Vann er viktig for kroppen vår, og det blir ofte oversett som et primærvalg. Dessuten er det gratis de fleste steder. Hva? Bire en gjenbrukbar vannflaske sparer ikke bare penger, men reduserer også plastavfall, noe som en gevinst for miljøet. Det er et flott poeng. Det er utrolig hvordan små endringer kan føre til betydelige besparelser over tid. Definitivt. Og når du ute, kan det være et smart valg om man i stedet for andre drinker. Høyre. I tillegg kan du alltid legge til en skive sitron eller agurk i vannet ditt for en forfriskende vri. Absolutt. Det handler om å være kreativ med valgene dine samtidig som du holder budsjettet i svak. Og disse enkle vanene kan virkelig legge seg opp, slik at du kan bevilge midler til andre hyggelige opplevelser. Leksyon 39. Minneverdige møter med lokalbefolkningen. Har du hatt noen minneverdige møter med lokalbefolkningen under dine reiser? Jeg tror de opplevelsene ofte gjør turen uforglemmelig. Var i Italia veg en familie som inviterte meg hjem til seg på middag, og det var en så varm og innbydende opplevelse. Det høres utrolig ut. Å dele et måltid med lokalbefolkningen gir en så dyp innsikt i deres kultur og tradisjoner. Absolutt. Det utrolig hvordan mat kan bringe mennesker sammen og skape det. Å høre historiene deres om regionen gjorde at besøket mitt føltes så mye mer personlig og berikende. Hva? Disse ekte interaksjonene fører ofte til de mest verdsatte minnene fra våre reiser. Nøyaktig. Det er en påminnelse om at de beste opplevelsene ofte kommer fra å gå utenfor komfortsonene våre. Sikkert. Koble til lokalbefolkningen og CCC-destinasjoner gjennom deres june,
Nå som GJR-reisen enda mer meningsfull. Og disse møtene fremhever viktigheten av fellesskap og delte opplevelser, som overskrider språklige og kulturelle barrierer. Leksjon 40. Servis i hotellbransjen. Har du noen gang vurdert de ulike rollene man kan ta i hotellbransjen? Det er fascinerende hvor mange alternativer det er for å gjøre en forskjell. Hva du kan bire kok oblage fancy malteder for gjester, som en sevgivende matedeleli lidenskapen din format p. Nøyaktig. Kulinariske ferdigheter kan virkelig skinne i den settingen, og det er noe spesielt med å gjøre folk glade gjennom det de spiser. Og det handler ikke bare om maten, hele matopplevelsen kan etterlate et varigt inntrykk på gjestene. Absolutt. Service på hotell handler om å skape minneverdige øyeblikk, og hver rolle bidrar til den opplevelsen. Hva og til og med roller som konjerge eller resepsjonspersonale spiller en avgjørende rolle for å sikre at gjestene føler seg velkommen og verdsatt. Høyre. Alt handler om teamarbeid, der hver enkelts innsats øker den generelle tilfredsheten til besøkende. Og gjestestrighetsbransjen unik ved at den lar deg få kontakt med mennesker fra alle samfunnslag, og skaper en levende atmosfære. Nøyaktig. Det er et dynamisk felt der lidenskap og dedikasjon kan forvandle et vanlig opphold til noe ekstraordinært. Leksjon 41. Arbeidere ved Hoverdam. Har du noen gang tenkt på arbeiderne som frakter materialer opp og ned inne i Hoverdam? Deres innsats var avgjørende for å bygge en så massiv struktur. Hva det fascinerende tenke på hvordan man nettsittet avdemningen nærle kemid, som tvener seg mange formal i dag. Nøyaktig. Dammen gir ikke bare vannkraft, men regulerer også vannforsyning for millioner. Og disse arbeiderne spilte en viktig rolle i gire alt dette mulig, og talte et forhold for fullfre-prosjektet. Det fremhever virkelig viktigheten av teamarbeid og dedikasjon for å oppnå monumentale oppgaver. Absolutt. Hoverdam et vitnesbyrd om menneskelig oppfinnsomhet og hardt arbeid, og den setter som en arv fra denne innsatsen. Høyre. Og det er utrolig å tenke på virkningen det har hatt på de omkringliggende samfunnene og miljøet. Hva og forsta historien bak slike strukturer gir oss en sitre forståelse for deres betydning. Det er en påminnelse om at hvert prosjekt, uansett hvor stort eller lite det er avhengig av engasjementet til enkeltpersoner som jobber sammen. Leksjon 42. Husholdningsoppgaver og ansvar. Har du noen gang tenkt på hvor mye arbeid som ligger i å holde en husholdning i gang? Moren min vasker for eksempel alle klærne våre og stryker noen ganger til og med hvis de trenger det. Hva det utrolig hvor mye innsats som legges ned i det daglige oppgavene som ofte går ubemerket hen. Det et kvalitetsarbeid, helt klart. Nøyaktig. Min mor sier alltid at det ikke er nok timer i døgnet til å få alt gjort, men hun klarer å holde alt organisert. Det imponerende. Det viser virkelig engasjementet og ansvaret som følger med administrere en husholdning. Absolutt. Og det er viktig å anerkjenne det harde arbeidet som ligger i å vedlikeholde et hjem, siden det skaper et behagelig miljø for alle. Hva og dele disse ansvarsoppgavene kan lette belastningen og fremme teamarbeid i familien. Høyre.
Det er en verdifull leksjon i samarbeid og forståelse av andres innsats. Definitivt. Nere allemel dersek p, DJR det ikke bare oppgavene enklere, men styrker også familiebindene. Det er en påminnelse om at å gjenkjenne og verdsette innsatsen bak hverdagens gjøremål fører til et mer harmonisk hjem. Leksjon 43, Game Night Fun. Du vet, brettspillkvelder er alltid en fest med venner, synes du ikke? Det er noe spesielt med å samles rundt et bord og dykke inn i et spill sammen. Absolut. Spenning av konkurranse, og latteren som feiler rommet skaper en seelevende atmosfære. Det er en perfekt mateslappe av etter en lang uke. Nøyaktig. I tillegg er det alltid det ene spillet som alle virkelig brenner for, noe som gjør ting enda mer underholdende. Hva? Og entendet er strategispiller selskapsspill, birinci versin unique smak til kvelden. Det er utrolig hvordan spill kan vekke samtaler og kameratskap. Høyre. Jeg elsker hvordan de oppmuntrer til interaksjon og noen ganger til og med vennlig småprat, noe som øker moroa. Definitivt. Og selv nere noen taper, opplevelsen ofte feilet med gode minner og morsomme øyeblikk. Nøyaktig. Det handler ikke bare om å vinne, det handler om å nyte hverandres selskap og ha det bra. Og snacks. Du kan ikke glemme snacks som følger med spillkvelder, som gjør alt enda bedre. Ja. En god blanding av godbiter kan forbedre opplevelsen og holde alle energiske til neste runde. Leksjon 44, Dickens samtaler. Visste du at Dickens var kjent som en offentlig foredragsholder? Store folkemengder samlet seg bare for å høre hans fengslende stemme og historiefortelling. Hva det er fascinerende hvordan han kunne trekke seg enorme publikummere, fengsle dem med sine ord og dramatiske teft. Nøyaktig. Hans evne til å bringe karakterer til live gjennom opplesningene gjorde opplevelsen uforglemmelig for lytterne. Og det er imponerende hvordan han klarte engasjere folk ikke bare med forfatterskapet, men også gjennom liveopptredener. Høyre. Dickens hadde et unikt talent for å komme i kontakt med publikum, noe som fikk hver person til å føle at de var en del av historien. Hva og det sier mye om kraften i historiefortelling som et middel for kommunikasjon og forbindelse. Absolutt. Hans offentlige taler underholdt ikke bare, men inspirerte også mange til å tenke kritisk om sosiale spørsmål i sin tid. Og det er interessant se hvordan hans karisma og lidenskap for arbeidet hans ble oversatt til hans offentlige personlighet. Ja. Han var ikke bare en forfatter, han var en sosial kommentator som brukte plattformen sin til å øke bevisstheten om viktige saker. Leksjon 45, Regeringens tillit. Har du hørt om de nylige erklæringene som ble gitt for å registrere godkjenningen av trinnet som ble tatt av den nye regjeringen? Det er viktig for det politiske landskapet. Hva synes det er fascinerende hvor viktig det er for regjeringer å uttrykke tillit til sine handlinger, spesielt i overgangsperioder. Nøyaktig. Slike erklæringer kan innpode en følelse av stabilitet og trygghet blant innbyggerne, noe som er avgjørende for offentlig tillit. Definitivt. Det viser en forpliktelse til åpenhet og ansvarlighet, noe som kan bidra til sterkt forholdet mellom regjeringen og folket. Og det er interessant å se hvordan disse uttalelsene kan påvirke offentlig oppfatning og påvirke fremtidig politikk. Hva? Nere en regjering åpent kommuniserer sin tillit,
kan den oppmuntre innbyggerne til engasjere seg mer aktivt i samfunnsspørsmål. Høyre. Det er en påminnelse om at effektiv styring ikke bare handler om retningslinjer, men også om hvordan disse retningslinjene kommuniseres. Nøyaktig. Sterk kommunikasjon kan føre til et mer informert og involvert borgerskap, noe som er avgjørende for et sunt demokrati. Og i tider med usikkerhet kan slike erklæringer tjene som et fyrtårn av håp, som veileder mennesker gjennom utfordringer. Leksjon 46, Ishochgeimoro. Når isen er av nok, tar jeg og vennene mine skøyter og drar ut for å spille hockey. Det er så spennende å gå på isen. Det hires sege ut. Det er ingenting som er som følelsen av glede og spenning i et spill. Nøyaktig. Kameratskapet blant venner gjør det enda bedre, spesielt når dere alle jobber sammen som et team. Hva? Og veg elsker hvordan det spill hockeyutenders et helt ned et nivå av nytelse, med den friske luften og de naturlige omgivelsene. Absolutt. Det skaper en så levende atmosfære, og lyden av skøyter på is er musikk i mine ører. I tillegg er det en fin måte holde seg aktiv i det kalde månedene, og holde både kropp og sjel energisk. Høyre. Og disse øyeblikkene med vennlig konkurranse fører ofte til latter og uforglemmelige minner. Hva? Det er utrolig hvordan et enkelt spill kan bringe mennesker sammen og skape det. Og spenningen ved å score et mål eller gjøre et flott spill er bare kirsebæret på toppen. Leksjon 47, Europeisk forstyrrelse. Det er sjokkerende å tenke på hvor desperat folk trengte å holde seg i live i mange tilfeller, spesielt under de europeiske forstyrrelsene. Hva og måten Europidele handels og sosiale systemer som hadde eksistert i århundrer er en sterk påminnelse om virkningen av kolonisering. Nøyaktig. Disse handlingene hadde ødeleggende effekter på lokalsamfunnene, og det monterte deres etablerte levemåter. Hva og det er hertilskajende se hvordan hele kulturer ble påvirket, noe som ofte førte til langvarige konsekvenser. Høyre. Det er avgjørende å anerkjenne motstandskraften til de samfunnene som har kjempet for å bevare sin identitet til tross for slike utfordringer. Definitivt. Forsta denne historien lar oss sette pris på kompleksiteten i moderne samfunn i dag. Og det understreker viktigheten av å respektere kulturarven og anerkjenne verdien av ulike systemer. Hva? Det er en sterk leksjon i hvor sammenkoblet historiene våre er og behovet for empati i våre globale interaksjoner. Absolutt. Ved å lære av fortiden kan vi strebe for en mer rettferdig og rettferdig fremtid for alle. Leksjon 48, Neelagleder. Hva er din nye stilling? Jeg hørte at du nylig har fått en forfremmelse. Veg er neentaamleder, og veg er seg begeistret over muligheten til veilede kollegene mine og bidra til prosjektene våre. Det er fantastisk. Å være teamleder må komme med sine egne utfordringer, men det høres samtidig givende ut. Absolutt. Veg ser frem til fremme samarbeid og oppmuntre alle til dele sine ideer og styrker. Ja. Det handler om å skape et inkluderende miljø der alle føler seg verdsatt og motivert til å bidra. Nøyaktig. Veg tror at medlemmer filer seg støtt, kreativiteten og produktiviteten.
Høyere. Og ditt lederskap kan virkelig inspirere andre til å vokse og utvikle sine ferdigheter. Va? Veg erfolgligt tillede ved et god eksempel, og vire derfor teamet mitt gjennom utfordringer og suksesser. Det er ånden. Jeg er ikke i tvil om at du vil utmerke deg i denne rollen og ha en positiv innvirkning. Leksjon 49. Ser frem til varmt vær. Samme her. Jeg gleder meg til det varmere været kommer. Det føles som vinteren har vart evig. Va? Det er nå forfriskende med varens ankomst, med alle de blomstrende blomstene og lengre dager. Nøyaktig. Det åpner opp for så mange muligheter for utendørsaktiviteter, som fotturer og piknik. Og ikke glem alle de morsomme arrangementene og festivalene som kommer med varmere vær. Høyere. Jeg elsker hvordan samfunn blir levende i løpet av denne tiden, og bringer folk sammen for å feire. Va? Det er en flott seanse til nytte naturen og tilbringe tid med venner og familie. Absolutt. I tillegg kan solskinnet virkelig øke humøret og energinivået ditt. Va? Veg filer meg alltid mer motivert og inspirert nere viret er fint. Samme her. Her er det håpet på en tidlig vår som bringer varme og glede. Leksjon 50. Barndomsminner og musikk. Da jeg var en liten jente, fikk jeg noen ganger til å gråte av å høre på fin musikk. Det var en så sterk følelsesmessig opplevelse. Va musikk har en måte bære hejertene vare og fremkalle deg på fileser som ord ofte ikke kan uttikke. Nøyaktig. Enkelte melodier kan transportere deg tilbake til bestemte øyeblikk i livet ditt, og bringe tilbake levende minner. Va? Det er fascinerende hvordan musikk kan koble OCC til filesene vare og til og med helbrede OCC i vanskelige tider. Høyere. Jeg husker at jeg ble så rørt av sangene som ga gjenklang med opplevelsene mine, spesielt i utfordrende øyeblikk. Absolutt. Det er som et litt spår til livene vare, som leder OCC gjennom oppturer og nedturer. Og disse emosjonelle responsene kan være utrolig støyende, og hjelpe oss å behandle følelsene våre. Va? Det er en vakker påminnelse om musikkens universelle CPRK og dens innvirkning på livene våre. Nøyaktig. Jeg tror det er viktig å omfavne disse følelsene og la musikk være en del av vår helbredende reise.